Morgenklubben, 1986. Av og på. Det er tidlig, ass. Det er tidlig. Åh, herregud, det er en ulte time. Det er bare så vidt man orker å komme sammen. Åh, fy faen. Det er meningsløst, altså, på skolen klokka 8. Jeg mener, er det for en idé? Det er ingen som er på det, ja. Så jeg tiger kvisen igjen. Helvet, ass. Jeg tror ikke jeg gidder å dusje, ja, ass. Det føler jeg ganske mislykket om morgenen, ass, når du ser deg, du bare... Skjønner du, hører stemmen der, nesten er det nesten ikke noe dybde i den hele tatt, så er det bare en kvise på størrelse med... En femmer, en gang. Nei, det er masse dem, ass. Faen, jeg har hatt sånn stemme lenge, ass. Stemmeskiftet, det er faen meg for lenge på meg, ass. Sjekk her, mutter er helt ut av stedet, kjøper alle klærne på Ellos, ikke sant? Hvorfor det er så jævla dårlig kvalitet? Det er drittynne klær, så er det alltid feil på størrelse. Se her, det er damegenser igjen. Har du sett den her, da? Forbildet, vet du, bikkja. Det er kaos, dette. Det er kul, ass. Du gruer deg til å begynne på det, men du må liksom... Kommer det noen inn i dusjen og sånn og ser dette her? Du kan ikke ha med deg jenter hjemme og sånn, så du har det der... Nytter ikke, vet du. Han er ubehagelig, vet du. Får du ta dusje, vel? Broderen! Faen, broderen er på dusjen, jeg hørte det for sent. Det blir et par minutter til, da. Yes. Det er det eneste fordelen, som broderen har bytt på ungdomsskolen, at den har tidlige dager, da.